Är du en katt? Är du ett kryp? Nej, det är kattekryp. Hei, kattekryp her, og velkommen til en helt ny vlogg. Dette blir en liten vlogg fra både VG-lista og Meetup som i morgen. Så det blir moro. Gleder meg til det. Det blir super moro. Akkurat nå så jeg med Iselin. Hei, Iselin. Og vi skal sjekke ut stemningen på VG-lista. Det er gøy. Det er moro. Det er moro. Det er det. Jeg har fått en liten gjeng som hadde lyst til å være med i vloggen, så det er god stemning. Veldig god stemning her. Vil du ha, Steffen? Grattis for alt det. Er det stemning? Ja! Ja, det er bra. Er det stemning? Hei! Veldig bra! Å nei, ikke han henger der. Er det stemning? Ja! Jeg skjønner ikke hvorfor Herman Dahl snakker sånn rar norsk når han på VG-lista. Det blir knoppfest uten skinnvest. Hvorfor snakker Herman Dahl så rar norsk nå? Ja, Herman Dahl ble plutselig snakket på Pokémon. Hva greia? Det sikkert en del av showet. Nå kommer Mats Hansen med den der sommerkroppen. Det stemning, det? Ja, altså. Det stemning! Nå har vi da vært på VG-lista. Hva synes du, Steffen? Synes du det var gøy? Helt ok. Og nå ser jeg at det masse skum i fontena her. Det må jo vlogges. Hallo. Hva synes du om skumma, Steffen? Det er fint. Helt konge med skum. Oi! Åh, skummen blir som en sånn svær reflektor, så jeg får masse fint lys i ansiktet. Nå må vi ta bilder, Steffen. Det ble fine bilder, Steffen. Takk. Ja. Oi, så mye skum er det. Det er mye skum. Det er faktisk veldig mye skum. La oss gå videre. Så, da vi etterpå. Nå jeg i Oslo, driver og rydder ut av stedet her. Se her, nå det ikke bokhylla som står bak den her mer lenger heller. Det vaselin på veggen her, så jeg må få vaske vekk på en eller annen måte. Så jeg må tilbake til en annen dag også, og få vaske vekk limet. Så kommer fra de her. Tenkte jeg ikke på det hele tatt da jeg hengde opp. Akkurat det ikke så kult. Akkurat nå så tenker jeg å plukke opp all søppel på grønne. Det er greit å få vekk det før vi gjør noe annet, ikke da? Og da var all søpla samlet på ett sted, der i hjørnet der. Da går det å kaste det den dagen det skal kastes. Og alt det som står i gangen her skal da fraktes vekk i kveld. Og Steffen han der ligger her og dratt seg hele dagen. Nå skal jeg ta meg en tur ned på Splay. Være på... Au! Sparker til en veske. Nå stikker vi til Splay-kontorene. Bli med. Altså, nå jeg hos Splay. Det kjempekoselig, og jeg en magnet igjen. Hei, jeg alltid med. Du alltid med i vloggene mine. Følg med på redden av deg. Aldri kjedelig. Nei, det blir aldri kjedelig. Da. Hei, hei. Nå er vi her. Vi er, og vi gjør ting. Og vi skal på... Gull. Nei, ikke gullsnutten. De var nominerte. Vi tappte. Ja, men det er det morsomste. Det er det morsomste. Nå er det bare en halvtime til Meetup. Oh my god. Det blir så gøy. Hermet det jeg sier. Nei, det er det ikke meg. Og vi gleder oss skikkelig. Ikke sant, Amy, da? Ja! Oi! Sånn, hei, hei, Fredrik. Og bananen på sokken. Hei, jeg har bananen på sokken også. Og på sokken også. Bananer er sunt. Det er kokk. Veldig flink kokk. Og nå skal vi ut til Meetup. Gleder du deg til Meetup? Ja, vi koser oss. Nå kommer Klausen. Hvem er det? Klausen vi oss. Klausen. Hvem er Klausen? Klausen vi oss. Klausen. Se! Rød løper. Lukter litt rart, men ellers. Rød løper er... Uansett hvor rann den lukter. Hallo! Hallo! Det er ganske sykt, egentlig. Den her har jeg ikke vært på før. Hallo alle sammen, hjertelig velkommen til en Meetup-video. Hallo alle sammen, håper det går bra med dere. Håper det er en fin dag i dag. Se da, det er folk overalt. Kjempegøy. Det er god stemning. God stemning på Meetup. Er det noe liv her? Hva er det morsomste dere har gjort i dag? Hvis vi går videre!
det koselig. Da vi... Der! Ok, det var imponerende. Det stemning, i hvert fall det god stemning. Hvis det dårligere video nå, så det fordi Markus sparket kameraet ut av hendene mine. Ja. Ninja, men jeg har lært av mine feil, så det skal jeg ikke gjenta seg. Men nå det god stemning. Det? Ja, nå det god stemning. Ok. Jeg vil være med i den gjengen her. Det svett under armene. Det hjelper alltid å blåse litt på det. Nå, og deg. Få det vekk. Nå går det bra her. Det er så koselig med sånne plakater. Så håper jeg får en sånn plakat en dag, jeg også. Med Murdox på. Meg også. Jeg vil ha en plakat med Murdox på. Ja, du også vil ha en plakat med Murdox på. Ja, ja. Veldig gjerne. Jeg vil ha den. Jeg skulle ta at ingen har laget til meg nå. Lag en sånn til meg. Hei, nå sier jeg! Ok, er det stemning? Ja, jeg gir en shout til Edvard, Bjørnar og klassen min 5C. Det den beste klassen. Nå har jeg fått sånn blomsterkrans på hodet, og det som er så fint med det er at da lukter jeg godt, for det lukter blomster overalt hvor jeg går. Abonner på Team Fisk. Abonner på Team Fisk. Abonner på Agneters. Abonner på Agneters. Er det flere som vil ha en shoutout? Abonner på Jorn og Fungi. Lauren! Søstrene Eriksen, de to feteste små gangsterjentene, de eneste gangsterjentene på YouTube. Check dem ut. Her er kun én søster, men hun den mest crazy. Hun så ganske gangster ut, faktisk. Hun G. Og er det stemning? Det stemning. Det god S. Det god S, det ting på G. Det god S. Det god S. Alt god S. Det er bra. Vi S. Og nå er vel cirka midtoppe over, så nå skal vi inn igjen til kontoret og sette oss og spise godteri. Nå er jeg med Herman Dahl og Murdox. Kjempeflink i går, Herman. Men jeg skjønner ikke hvorfor du snakket så rart norsk når du først snakket. Det satt meg litt ut, men det er kanskje en del av showet. Ja. Ha det bra, Spray! Klink til den lagtene der. Jeg filmer alle kamera som filmer. Nå har vi spist, det var godt. Det var morro. Hele gjengen synes det var godt med mat. Kommer jeg til å skilles fra gjengen ganske snart, fordi jeg skal en annen vei. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Ja, det er ikke noe morsomt å si egentlig, jeg bare gir det tilbake. Oi, det er en buse i nesa. Det er ikke noe buse. Er det ikke det? Vent da. Vent da, er det der? Det er en buse. Det er en buse. Vanligvis så pleier ikke det å være en buse, det er bare et sår. Det er ikke min skyld at det er buse, for jeg går på sånn kvisemedisin som offrer nesa mi opp nå. Jeg får masse sår, buse, snør og gørr, og det er ikke noe gøy. Så ikke hat Murdox for buser. Nei! Men ja, men det er noe jeg må offre for å... Ikke ha kviser. Men i hvert fall, jeg skal skilles fra den morsomme gjengen her. Dere synes jeg er kjempetrist. Oi! Ja. Ha det bra så lenge. Så da er jeg da tilbake i leiligheten. Skal nå flytte ut tingene som er mitt. Alt de som står i gangen bort over her. Ting jeg skal ta med meg i bilen når den kommer. Rommet mitt er jo rydda, så det er jo klart til å dra. Det på egne må skuttes bort, det er jo masse liv. Er det noen som har noen ideer til hvordan man kan få vekk lim fra veggen fort, så tas det veldig godt imot. Nå skal jeg bare pakke ned klærne mine som jeg har liggende rundt her. Og så er jeg klar til å ta med meg tingene mine og dra. Det skal bli fint å komme seg 100% ut herfra. Det skal det. Det er mange av dere som sikkert lurer på hvorfor denne vloggen ikke blir postet før nå. Og grunnen til det er jeg egentlig ikke sikker på om jeg har vlogget nok den gangen her. Livet mitt er ikke så interessant som jeg skulle ønske det var. Men, i hvert fall, jeg kan vlogge litt sånn hva jeg gjør akkurat nå, siden jeg ikke driver med YouTube og bare sitter og rydder. Som dere ser på gulvet mitt der, så er det sjukt rotete. Og grunnen til det er at jeg egentlig ikke har flyttet helt ordentlig inn på rommet enda, så derfor tenker jeg at jeg blir med å rydde litt. Men før jeg gjør det, så vil jeg bare si ifra om at i august kommer jeg til å flytte til Trondheim. Yeah, så la oss gjøre det. Ja, bare en sokk. Ja. Det får bare være. Walking away. Baby, lost your tongue somewhere. Don't know what to say. Stop and run around. Oh, you act like a kid. Ja! Ok,
Under flyttingen trodde jeg hadde mistet bort det minnekartet her, og på det minnekartet her så ligger hele vloggen min fra Detroit. Så nå kommer det til å komme en vlogg fra Detroit på kanalen, og nå vet dere også hvorfor vloggen min har vært så sen. Jeg hadde pakket ned minnekartet her i en av flytteeskene. Så jeg trodde det hadde falt ut og blitt borte for alltid, men så fant jeg det nå. Så da blir det faktisk en vlogg fra Detroit, en gang etter denne videoen her. Og det er deilig å tenke på. Yes! Da kommer det en vlogg fra Detroit også på kanalen etter hvert, og det blir bra. Sånn, så er jeg egentlig ferdig med å rydde rommet. Kameraet gikk tom for strøm, så jeg fikk ikke filmet hele greia. Nå er jeg ute og går, skal ta meg en tur på stranda, før jeg begynner å redigere denne videoen her. Lukta plutselig, lukta av markjordbær, og det er den beste lukta i verden, ass. Så er det markjordbær, ass. Se her, ah, den er fin, vet du. Nei, markjordbær, det er faktisk noe av det beste som finnes. Tar jeg med meg den her på veien, hehehe. Så, hvilket bær er deres favorittbær? Kommenter det i kommentarfeltet. Gjør det. Vi må snakke litt mer om det at jeg skal flytte til Trondheim. Det skjer vel rundt 1. august, så da blir det igjen en liten sånn pausegreie på kanalen, at jeg ikke kommer til å poste så mye igjen, fordi flytting tar tid, og det har blitt mye av det for tiden. Å nei, hvem er han her? Det er deg! Det er meg? Yes! Skal du på stranda? Ja, til børnene, ja. Ja, det er jeg som skal, ass. Jeg skal litt, ja. Hei, takk, da. Ha det bra. Jeg vet ikke om dere hørte noen ting av hva vi sa der, ass, men han skulle også på stranda, så møter jeg sikkert han på stranda, da. Det er koselig. Det var bare det dere hadde snakket om før han fikk komme. Jo, jeg skal flytte til Trondheim. Jeg skal holde det litt hemmelig hvorfor jeg flytter til Trondheim frem til jeg faktisk flytter til Trondheim. Så kan dere prøve å gjette dere frem til det, frem til jeg flytter ut. Jeg skal jo gjøre ting her oppe da, så det kommer til å bli... Altså, jeg kommer til å gjøre en annen ting samtidig med at jeg driver med kanalen. Så da kommer det til å bli vanskelig for meg å drive like mye med kanalen, men... Jeg tror nok jeg skal greie å laste opp like mye som jeg har gjort den siste tiden i hvert fall. Det har akkurat vært super mye ting på kanalen den siste tiden. Rundt et halvt år skal jeg bo der, så får vi se. Hva jeg gjør etter det. La oss klippe til at vi er på stranda, det blir bra. Og da var jeg hjem igjen! Det har vært en veldig rotete vlogg, men jeg håper du likte denne vloggen her. Så dette blir slutten på vloggen. Tusen takk for at dere så på. Jeg håper dere alle sammen likte vloggen. Abonner på kanalen hvis jeg ikke har gjort det. Så snakkes vi neste vlogg jeg lager. Tusen takk for at dere så på. Katteklipp ut. Ha det bra.